19. Nei, jeg lurer på om faktisk vi på 20 nå, Øystein. Du helt sikker? Ja, jeg trodde vi på 19. Nei, jeg tror vi på 20, for det her kommer toget. Oi, jeg gleder meg til det blir 24. Ja, helt riktig. Her kommer toget. Åh, det så spennende. Nå skal vi bare skru av her. Der. Der, ja. Og i dag det 20. desember. Hjertelig velkommen. Hjertelig velkommen til alle sammen. Og i dag skal jeg få en gave. Det helt riktig. En stor gave. Stor gave. Den største. Ja, den største. Eller var det en tom eske? Nei, ingen tom esker her. Det faktisk en ganske så stor gave som passer med dette her. Og en stor gulrot. Ja, gulrotet sånn midt imellom, men... Ja, men det gulrot. Ja, det har jeg røpt akkurat nå. Men i alle fall så skal vi ha en konkurranse. Ja takk, hønne er steinklare. Ja, klar som egg. Veldig bra. Klar som gulrotid. Veldig bra. Bare de vet ikke helt hva de skal gjøre. Vet de ikke det? Nei. Da må du nesten ta en tur bort dit, og så kan du forklare litt. Men i mellomtiden skal vi ha jakten på gulrota. Jakten på Jesus. Og nå det vismennene som på vei hjem. Og han ene har noen tanker om det som har skjedd, og hvordan Gud har ledet dem. Vær så god. Ikke skynde oss hjem da vel. Nei. Nå må... Og der var dere, ja. Men dere, nå har jeg sannelig min hatt. Min hatt, ja. Min hatt fant jeg aldri, dere, men jeg fant noe helt annet. Jeg fant den største gaven som jeg kunne fått. Og det var en liten baby. Gud som ble et menneske, og gaven min lurer kanskje på hvor den. Den har jeg gitt bort. For at Gud har blitt den største gaven i å bli et menneske. Da måtte jeg gi han gaven min, ikke sant? Og nå... Nå har det blitt mange romerske soldater her, dere. Kanskje de har fått nyss om at vi har lurt han Herodes og... Nei. Gutter, nei. Ingen pauser nå. Reis dere opp, gutter. Nå skal vi videre. Nå må vi skynde oss. Ja, nå må vi skynde oss, dere. For første gang. Er dere klare? Nei, vi ikke klare. Ikke helt. Bra. Da kjører vi en liten runde med bibelhistorie først. I dag det luke nummer 20. Her vet du, en liten lapp. Nå skal vi se hva vi finner her. Åpne den. Ja. Spennende. Og oi. Her det en slags trepinne eller en planke. Og noen folk som roper eller skriker eller ja. La oss finne ut hva det som har skjedd. Dagens bibelhistorie. Jesus gjør det han kom for å gjøre. De romerske soldatene fikk Jesus til å bære korset selv. To røvere skulle bli korsfestet sammen med Jesus. Mange mennesker fulgte Jesus til korsfestelsesstedet. Jesus var svak fordi han hadde blitt piska og slått, og han falt med korset. Da tvang de en mann som het Simon fra Kyrene til å bære Jesus sitt kors. Utenfor byen spikret soldatene Jesus fast på korset, og han og de to røverne ble heist opp. De romerske soldatene tok Jesus sine klær og spilte et spill for å se hvem som kunne vinne klærne. Dette hadde blitt forutsagt i Bibelen for mange hundre år siden. De som gikk forbi mobbet Jesus og sa, «Du sa du skulle rive ned tempelet og bygge det opp igjen på 3 dager. Kom nå ned og redd deg selv!» Lite skjønte de at Jesus døde for å redde dem. Også prestene gjorde narr av Jesus. «Ha, du sa du skulle redde andre, men deg selv kan du ikke redde!» Lite visste de at dette var Jesus sin redningsplan hele veien. Også en av røverne var imot Jesus. «Du, sa ikke du at du var Messias? Redd nå oss her! Hva du holder på med?» Den andre røveren sa. «Frykter du ikke Gud? Vi her fordi vi har gjort noe galt, men denne mannen har ikke gjort noe for å fortjene å dø!» «Jesus!» «Kan du huske på meg når du kommer inn i ditt kongerike?» «Ja», sa Jesus. «Det sant når jeg sier deg. I dag skal du og jeg være i paradis sammen.» Midt på dagen ble det et stort mørke som fylte hele landet. Så sa Jesus et bibelvers med en høy røst. «Min Gud, hvorfor har du forlatt meg?» Så sa han, «Far, i dine hender
oppgir jeg min ånd. Og der og da døde Jesus. En romersk offiser som hadde sett hvordan Jesus døde, priste Gud og sa, «Det er sant! Dette var Guds sønn!» Det begynte å bli fredagskveld, og Pilatus sa at soldatene skulle være sikre på at alle tre på korset skulle være døde. Da de kom til Jesus, var han allerede død, men bare for å være sikker, stakk de et spyd i hans side. Jesus var skikkelig død. En mann som heter Josef gikk til Pilatus og sa, «Kan jeg være så snill få lov til å begrave Jesus?» «Ja visst, bare gjør det», sa Pilatus. Da tok de Jesus sin kropp ned fra korset, viklet han inn i linnen og la ham inn i en grav som var hugget ut i en hule i en fjellvegg. Men de religiøse lederne kom til Pilatus og sa, «Du, det var rykter om at han skulle bli levende igjen, da oss var nå sikre på at ingen stjeler kroppen og ljuger og sier at han lever.» «Det er greit», sa Pilatus, «vi skal vokte graven hele tiden.» En stor stein ble rullet foran inngangen til graven. Graven ble forseglet, og romerske elitesoldater sto og voktet graven til Jesus hele tiden. Ja, det ser ut som de er ganske... De er litt rare, de. Ja, akkurat som jeg. Og meg. Vi får lov til å være litt rare, og nå skal vi se på hva hønene skal tegne for oss i dag. Vær så god, høner. Øystein, hva skjer nå? Jeg tror de er veldig glade å synge litt som i fjor. Ja, men det er vi egentlig ferdige med, så ja, jeg synes jeg faktisk vi skal... Hønere! Hønere, dere! Ja, konkurranse! Konkurranse! Ja! Kan du gjøre det? Flott! Så er det. 1, 2, 3. Ja, 3 stavelser. Vi drepte. Nå er det i gang. Oi. Der. Ja. Bakke. Og tilbake. Yes. Oi. Det var ikke så... Oi, hva var det han gjorde nå? Han akka. Aha, ja. Du, Øystein, det var noen lange, rare streker der. Ikke så lett. Nei, det er ikke så lett. Det er en konkurranse. Det er helt sant. Det er en konkurranse. Nå skal vi ta det samme i sakte film. Så kan dere se om dere finner ut hva som er dagens motiv. Skal vi se. Snurrfilm. Har du tak i pen? Der. Skal vi se pennen på brettet. Yes. Og så finner den... Du er så flink, Chris. Dette får du til. Der er nebbe. En gang. En strikk der. Jeg skjønner ingenting, men det er bare gjør det. Og så tilbake. La meg hjelpe deg litt. Tilbake. Oi, hva er det litt raskere enn jeg nå? Ja, men det gjør ikke noe. Jeg blir med. Øystein, vent litt. Der, ja. Ok, ja. Bra. Der! Yes, der fikk dere til! Du, det var i forhold til det som høna gjorde, og det som vi sa, ja. Så kan dere finne ut. Delta i konkurransen, skriv en kommentar, så kan du vinne en premie. Ja, tenk på det som hønene gjorde, så finner du ut. Hvorfor feirer du jul? Fordi at det var da Jesus ble født. Hvorfor ble Jesus et menneske? For at de skulle dø for folket der. I dag så skal dere lære litt om hvordan lage en forpakning for gaver. Ja, og jeg har lyst til å pakke ut en gave. Ja, vi skal først også pakke ut en gave. Skal vi se om vi får opp den. Hva er det for noe oppi her? Oi, det er et lite hus. Lite hus. Skal vi se om vi får det opp inni her. Der vet du. Spennende. Det er stallen. Det er jo selvfølgelig stallen som vi skal plassere like baki her. Så spennende. Veldig spennende. Det er en ting til. Ja, selvfølgelig. Det må jo være en gave til. Chris, jeg vet at du er utrolig glad i meg. Ja. Utrolig. Det er helt sant. Her er gullrota. Den kan jeg knaske etterpå. Men... Nå skal dere få lov til å se på dagens juleverste. Nå begynner jo julaften å nærme seg, og da er det snakk om gaver. Og i dag så har jeg med meg rett og slett noen gaveesker som ikke er pyntet enda. Jeg kommer ikke til å pynte dem så veldig fint, for jeg har ikke så god tid med denne julekalenderen. Men jeg vil bare vise dere at det går an. Og det trenger ikke bare helt hvite esker. Du kan ha noen gamle skoesker, en eller annen slags eske. Så pynter du den, så har du gaven din nedi. Det du trenger da, er noen esker, helst i papp, for da er det lett å male på. Og så kan du bruke masse forskjellige ting for å kunne pynte på dem. For eksempel glitterpenner.
Der. Så, hvordan å gjøre noe annet på lokket? For eksempel med andre farger. Lag en stjerne. Stjerneskudd, for eksempel. Ut på der. Dette er jo veldig opp til deg. Og du er sikkert mye flinkere enn meg. Så da er det bare å kjøre på. Lag noe kjekt nå. Lag noe som du kan ha dine gaver nedi. Som for eksempel på denne måten her. Det er bare fantasien som begrenser hva du kan få til. Dere, da har jeg fått på plass stallen her og ryddet litt plass, for det kommer jo noen flere figurer som du skjønner som mangler jo hovedingrediensen. Men grunnen til at vi har julekrybber, grunnen til at vi gir gaver til hverandre, grunnen til at vi feirer jul i helt tatt, det hadde vi om i dag. For Gud, han pakker seg ikke bare inn og blir et menneske, men han dør på korset, i stedet for oss. Det er sånn at du og jeg, vi har gjort ting som Gud har sagt ikke vi skal. Vi har kanskje fortalt en løgn, eller vi har tatt noe som ikke var våres, tenkt stygge tanker om andre. Gjorde Jesus noen gang det? Nei, han gjorde ikke det. Han levde helt strøkent. Han gjorde alltid det som Gud har sagt vi skal. Han var god mot mennesker, han talte sannheten. Han ble ikke fristet til å gjøre noe ondt. Han bare sa nei, det skal jeg ikke. Så Jesus, han levde uten feil. Hvorfor ble han korsfestet da? Hvorfor skulle en mann som har levd helt perfekt dø på et kors? For han gjorde ikke det for seg selv. Men han gjorde det for deg og for meg. Det er derfor vi feirer jul i dag. Fordi Jesus tok på seg alt det som vi har gjort som ikke var riktig på korset. Sånn at vi kunne leve tilgitt. Det er det vi feirer, også om vi feirer jul. Gud ble et menneske med en hensikt om å redde menneskene. En redningsplan. La oss takke Gud for det han har gjort. Takk Gud at du som har skapt hele verden ble et menneske, og ikke bare det. Du lot deg selv bli piska og slått og hengt på korset og tok vår synd der. Tusen hjertelig takk Jesus at du har gjort det. Vi kan feire det også når vi feirer jul. Amen. Den største gaven som også hyrden og vismannen oppdager er jo faktisk selveste Jesus. Og det skal også Øystein lære mer om. Det er først de neste dagene. Jeg håper at du følger fortsatt med. Fordi Jesus er nå begravd i graven. Men i morgen skal det skje noe veldig spennende med en død Jesus. Takk for nå.